I denne filmen har vi snakket med to lærere og en gruppe elever som har 13 års erfaring med å besvare skriveoppgaver. Hvilke erfaringer har de med skriveprosesser I skolen? Hvilke oppgaver liker de best? Og hvilken støtte trenger eleven for å bli bedre skrivere? En god skriveoppgave en skriveoppgave som enkel, der du får oppgaven så enkelt å forstå hva som skal gjøres. Pluss at det skal være ganske, eller at det skal være oppnåelig da, på en måte at det ikke for mye, at det skal ikke bli for bredt, tenker jeg. Jeg liker best kortet med ikke detaljerte struktur på en måte, da blir det litt lettere å skrive. Jeg enig I den. En sånn kort oppgave, det kan jo være bra det også hvis du kreativ, en kreativ sjel. Og, men jeg ikke så kreativ, så jeg liker ved at det står mye, eller står en del og får litt sånn veiledning til hvordan du skal gjøre ting. Da. Jeg synes det greit med sånne retoriske analyser, for at du får på en måte en skriveramme, I hvert fall det vi har fått fra læreren vår, om hvordan du skal skrive den, og da det drøftingsdelen, det står forklart akkurat hvordan den skal være bygd opp, og hva som må være med for at det skal være en god retorisk analyse. Jeg veldig glad I å på en måte drøfte da, og kan si mine egne meninger og se liksom, ting fra flere sider. En fremdel faktatekst da, det synes jeg litt sånn krevende å finne ut hva som relevant og ikke relevant å ha med og sånn. Jeg synes diktanalyse, det synes jeg var litt mer sånn interessant oppgave, for da ser du på et dikt og så finner du egentlig meninger bak diktet og ikke bare det som står der, og det litt mer interessant da. Ja, det jo ofte på når vi skal tolke og drøfte da, på norsken for eksempel. Mm. Så da kan man jo tolke mye forskjellig, ikke sant? Og da det ofte at læreren tolker annerledes enn det du tolker. Ja. Så det skjer ofte. Og så når man skal på en måte også drøfte, da skal man på en måte ikke ha med sine egne meninger, og da tar vi ganske mye av våre egne meninger, og da blir vi trekt ned for det, og da det litt skikt. Jeg tror at forvirringen kan oppstå hvis man ikke vet hvorfor, eller hva som hensikten da, med det man skal skrive. At det blir for vagt. Forklar hvorfor Brexit en så komplisert politisk situasjon. Og så skrev jeg jo det da, mener jeg, når jeg får tilbakemelding etterpå, så sier du at det må være mye mer sånn, det må være mye mer sånn drøfting og se ting fra andre siden, men der det oppgaven egentlig står at hvis jeg bare forklarer akkurat hva situasjonen Formuleringen viktig, for det sier jo noe om hva de skal gjøre, og de må også settes inn I hva det vi forventer når vi da ber de om å redegjøre eller å beskrive, diskutere, drøfte, alle disse ordene som vi bruker. Det å følge en mal, på en måte innledning, hoveddel, hva vi skal ha med hoveddelen, temasetning, eksempel, drøfting, ja. Ja, jeg synes det blir mye lettere når læreren gir oss en mal på forhånd, ja. Som vi kan følge. Jeg liker godt når du får eksempeltekster, for jeg synes det lett å feiltolke oppgaven. Det I hvert fall greit å se på en måte hvordan andre har gjort det da, for å liksom få en bra karakter, bare for å, du trenger ikke å nøyaktig kopiere det de har gjort, men på en måte få litt inspirasjon da. Skriving er jo en såpass kreativ prosess, så når du stenger elever inn I et rom og sier at du skal sitte her hele dagen og skrive, så blokkerer du på en måte mye av det kreative da. Og vi greier jo liksom å snakke sammen noe muntlig, fordi at vi har noen som på en måte responderer på det vi sier, og det får man ikke da. Hvis man bare får en oppgave, og så ikke får noe tid til idémyldring, eller så førlesingen kjempeviktig, altså. Om man ikke helt klarer å se alle språklige virkemidler, for eksempel, I hvert fall til meg, så det gjelder, og så kommer man I gruppa, og da noen andre som har skjønt det, som du ikke har skjønt, og så har du skjønt noe de ikke har skjønt, og da bare utfyller det om det, ikke sant? På ungdomsskolen så hadde vi ikke lært så mye hvordan vi skulle bygge opp en god tekst. Det var mer sånn, sett dere ned og skriv. Men så når vi kom I første og hadde veldig god struktur og mal på hvordan vi skulle gjøre det, og da var det litt lettere å bli god I det også, da, eller få til en god tekst. Støttehjul og stillas blir gradvis tatt mer og mer bort fra, men
det är ju på något sätt löpe då. Det är ju det de ska övas på. Men jag tror att det vart så får de internaliserat det här sånt det här skriver om och när de får det på något sätt i sig då. Eleverna måste få en sån bevissthet runt varför de skriver. Mm. De skriver inte bara för att det ska komma en karaktär på det, men jag försöker få fram att de skriver för de tankarna de har är viktiga och värda något. Man ser Martin Luther sin tale, den är lång. Nu har vi också låtit eleverna vi har intervjuat få lov till att gå in i rollen som lärare och lägga fyra uppgifter till dere. Nu ska dere få lov till att pröva att lösa en av de uppgifterna. Jag tror jag vill ha valt en, men vi kan gå för tre gärna så. Ska vi göra det? Ja. Vi får pröva. Ja. Vad tror du att föredraget och läst talen eller har hört talen blivit läst? Jag kunde gått tänkt mig att sett den på nytt igen. Ja. Det startar ju gärna med att tänka lite sån vad är det jag vet från föran och vad är det vi måste finna ut med? Hur ska du när den var? Lærerne og elevene har et litt ulikt perspektiv på skriveoppgaver. For lærerne handler det mye om å skape gode skriveprosesser som elevene skal lære av, mens elevene ønsker seg skriveoppgaver som de føler at de mestrer godt. Samtidig er det et stort spenn i oppgavetyper elevene forteller om. Variasjon er viktig. Gode skriveoppgaver gir elevene muligheten til å bli gode skrivere.